front. Kjære landsmøte, kjære Trygve, Ola, kan du be av det. Vi delegasjonen fra Møre og Romsdal, og vi har lyst til å gi litt ære på dere. Vi har planlagt det her, forberedt oss lenge, og har da tenkt å framføre urframføring av en sang. Så vi ber alle være med oss på sangen. Syng i så godt dere kan. Så kjører vi på. Melodien er selvfølgelig Gøy på landet. Er vi klar? Ja. Kan tro at vi har fått det gøy og hyggelig på Hamar. For Trygve, Ola, Anne har jo utarbeidet planer. Vi skal endre kursen nå i tjenester for alle. Og trygge mat og sikre folk vi tror på hele Norge. Gøy på Hamar, Senterpartiet. Vi kan skape selv en Norge i. Nei, det sa vi ikke. Nei til EU. Nei til Schengen. Som nå trenger ikke vi. Kan du komme opp? Og når vi kommer fra Møre og Romsdal, så må vi ha med oss litt varer som passer til den enkelte av dere. Og da fra Tingvoll, så vet vi at på Tingvoll så er de god å lage ost. Og så finnes det da en ost som heter kraftkar. Og for å synliggjøre den kraftkaren du er da, Trygve, så får du en skjorte som står kraftkar på. Men det blir ikke en kraftkar uten at den har en annen ost som Tingvoll også produserer, som heter Edel Frue. Så da har du en til din edle frue også. Vær så god. Og så til Ola da, så er det sånn at i Kristiansund og i Møre og Romsdal for så vidt også, så er vi veldig glad i både olje og fisk. Og så vet du hva som blir når du blander olje og fisk, Ola? Bacalao. Da blir det bacalao. Vær så god. Og så har vi snakket om mye klart språk og klar tale og veldig, veldig mye bra språk. Og så har vi hørt på deg i dag, og du har da fått en flaske med litt blank saft, som heter Helt Klar, fra Sunndalen.